går så bytte jeg I går så var det storm og så begynte alt bare og trærne ramlet ned rundt oss. Trailer trash home. Det som skjedde var at trærne falt ned rundt oss. Rett og slett. Hvis du ser her. Her det da et tre. Det ligger et svært tre over hele her. Det bor ikke her. Nå kommer vi nærmere oss her. Alt ødelagt. Hadde ikke vært for samme kniven min, så hadde ikke vi kommet oss ut. Så vi måtte bokstavlig talt. Så dette her kjempefint. Så jeg anbefaler alle å kjøpe en sånn kniv. Hallo. Dette kniven sin. Du må ha med på ferie. Fordi du kan bare gjøre sånn her. Sånn. Veldig bra for mannegener og... Men det var litt farlig faktisk. Ikke kniven, men det som skjedde I natt. Hvor rett og slett et tre falt over our white trash cabin.